Hva dine første tanker etter debatten nå? Nei, det masse mer du kanskje skulle sagt. Men jeg tror det viktigste jeg prøver å få fram, det at kraften tilhører nordmenn. Og at da må vi gjøre det som er best for Norge og nordmenn. Og sikre at vi kan få billig kraft. Vi bor i et kaldt land, og vi bor i et land som er, og industrien er avhengig av billig kraft for å konkurrere på de internasjonale markedene. Og det vi har gjort de siste årene, det gjør at vi har redusert konkurranseevnen, pluss at lommebøkene til familiene tømmes veldig fort med de strømprisene vi har nå. Du spår en industridød. Jeg tror mange får veldig problemer nå, og ikke minst at det blir stor usikkerhet fremover om man kan etablere seg i Norge. I og med at Norge har vært historisk kjent for å ha billige energipriser. Og vi vil også bygge ut av det nettet internt i Norge hvor høyere energipriser vi får. For denne, så lenge den kabelen har uendelig kapasitet til å ta imot kraft, overskuddskraften vår, så blir prisen høy kontinuerlig. Hvordan kan vi hindre det hvis vi ikke trekker oss ut av energisamarbeidet? Alle nordmenn nekter å betale over 30 øre på strømregninga. Så har vi en løsning, men jeg tror den er vanskelig. Vi må bli uavhengig. Altså enten vi vil være trell, som er i dag, eller være fri, det er valget. Hva tenker du om energisamarbeidet? Har vi fått noe ut av det de siste årene? Det tror jeg er lite. Altså vi klarte oss under konsesjonspolitikken og olje- og energipolitikken uten internasjonalt samarbeid. EU er desperat på jakt etter energi hele tiden. Og det er avhengig av oss som er energileverandør. Vi er en av verdens største energileverandører. Og vi har alltid vært stabile og politiske og oppfylt våre forpliktelser hele tiden. Og den forpliktelsen vi har på disse få 15 terawattene som er ferdig med å ødelegge hele industrien i Norge, den må vi klare å kunne si at dette skal vi hjelpe dem på andre måter, for eksempel å selge mer gass til dere. Hva forventer du at regjeringen skal bidra med til bedriftene nå denne vinteren? Jeg tror jeg blir lite, dessverre. Hva ville du gjort? Det er vanskelig å si nøyaktig hva du skulle gjort, for du vet ikke konsekvensen av, du vet ikke hvor mye du kan gjøre. Men jeg hadde jo selvfølgelig kommet meg ut av ACER med en gang og sagt at den avtalen gjelder ikke, for det er andre forutsetninger i dag med den krigen osv. At vi har en ekstrem situasjon i Norge, vi må hjelpe Norge først. Og så hjelper vi dere med gass, det hadde jeg gjort først. Og så hadde jeg, som Aasland også sier, vi må bygge ut mer kraft. Men Aasland mener også at ut av ACER betyr også ut av EØS. Vil du ut av EØS? Nei, de kommer aldri til å melde oss ut av EØS. EU er like avhengig av oss som vi er av dem i EØS-samarbeidet. Og sist, men ikke minst, hva er ditt tips til norske forbrukere i møte med vinteren som kommer? Nei, jeg har ikke noe tips på det, for jeg kan ikke nok kompetanse. Jeg bare sier at prisene kommer til å bli høye lenge. Du skal ikke bli politiker, da. Nei, det orker jeg ikke. Mora mi satt i kommunestyret og formannskapet i Sandefjord og var vara på Stortinget. Jeg lovte henne en ting. Aldri bli politiker.